Fikk nettopp inn nye sofaen her. Og den faen meg 4 meter brei. Da hele jævla leiligheten, så vidt jeg fikk den inn her. Jeg bor basically i en sofa nå, med dass og kjøkkenfasiliteter. For nå blir det mørkesesong, hvor vi får en halvtime sol i døgnet. Og Basecamp rigget klart akkurat i tide til LOL. Den som led sist Halloween edition. Skitten burde vært reseptbelagt, for den her kurerer høstdepresjon. Ute på Prime nå, boys!